Yes, god morgen alle sammen. Veldig hyggelig å se at så mange har stått opp tidlig for å være med på dette frokostarrangementet i regi av unge funksjonshemmede, der vi rett og slett spør hvordan vi kan bryte barrierene som eksisterer for personer med funksjonsnedsettelse og kronisk sykdom som ønsker å delta i arbeidslivet. Og dem er det jo en del av. Jeg heter Stig Arild Pettersen, og jeg håper alle har klart å få seg litt frokost bak der, litt kaffe, og at dere er klare for å åpne øynene for hvordan vi sammen kan gjøre samfunnet litt bedre for veldig mange. Vi prøver å avslutte her i god tid før 9:30, så alle rekker jobber eller andre avtaler hvis dere har det. Det skal bli både rapportlansering og debatt, men aller først så skal vi rett og slett ha en liten verdenspremiere. Er vi klare for det? Så den røde løperen som lå her ute, alle fotografene og sånn. På en film som heter Unge tanker om arbeidslivet. Den gir oss et lite innblikk i hvordan fire unge personer med funksjonsnedsettelse tenker om seg selv og sin rolle i arbeidslivet. Den produsert av unge funksjonshemmede og Snøball. Så da, hvis den filmen klar, så kan vi i og for seg bare rulle i vei. Jeg heter Maria Therese, og jeg har en lett grad av cerebral parese. Jeg heter Silje, og har cerebral parese. Mitt navn er Tine Verdandi Vesterås, og jeg har Ehlers-Danlos syndrom. En del av sykdommen går ut på at jeg ikke tåler kulde så godt. Det skolen gjorde var jo det at de satte opp et strømuttak rett ved handicap-parkeringsplassen. Det var utrolig stort. Jeg ble så glad. Det er jo litt sånn ironisk å ha cerebral parese og finne ut at man skal jobbe med dans. Men så har jeg hele tiden hatt den enorme lidenskapen da, som har gjort at jeg ikke helt har klart å gi slipp på det og prøvd å finne en vei inn. Mange vegrer seg for å informere om sin funksjonsnedsettelse når de søker jobb. Det som er skummelt er at jeg er nødt til å skrive at jeg sitter i rullestol. Jeg på en måte har resignert og sagt at vet du hva, de kommer ikke til å ta meg inn, for at hvis jeg skriver at jeg sitter i rullestol, så blir det en kast da. Holde skjult har gjort at jeg blir tatt på alvor som alle andre. Men så gir jeg jo samtidig ikke arbeidsplassen anledning til å tilrettelegge for mine behov. Nå har jeg jo søkt arbeidsavklaringspenger, sånn at jeg slipper å jobbe fulltid. I det å prøve å finne en annen karrierevei, så kanskje jeg ikke trenger så mye fra NAV etter hvert, men at jeg trenger det akkurat nå, da. NAV tilbyr en rekke tiltak og tilretteleggingsmuligheter. Det er egentlig veldig lett for en arbeidsplass å tilrettelegge. Det koster ikke arbeidsstedet noen ting. Det er kun å hente inn litt informasjon og få tilrettelegging. Jeg er opptatt av at alle kan få like muligheter. Jeg kan jobbe 60%, og det eneste jeg ikke klarer er å være 100% mobil og 100% i jobb. Jeg har lyst til å gjøre nytte for meg. Jeg kommer til å gå på veggen hvis jeg er nødt til å sitte og ikke gjøre noen ting. Fordi vi er like stor ressurs som alle andre. Vi er kanskje en større ressurs på mange områder. Det eneste vi trenger er en liten tilrettelegging. Hvis jeg faktisk er enda mer tydelig rundt det, så vil det være lettere for folk rundt meg å tilrettelegge og også forstå den situasjonen jeg står i da. Så jeg tenker jo nå at det egentlig bare er lurt å si det til en fremtidig arbeidsgiver og kunne være åpen rundt det. Personer med funksjonsnedsettelser blir sjeldnere kalt inn til intervju enn andre, selv med bedre kvalifikasjoner. Vi vil at flere skal få delta. Unge funksjonshemmede.
Jeg synes det fortjener en liten applaus, jeg. Kan du avsløre at her oppe på scenen etterpå skal vi få møte minst én filmstjerne, så det kan dere glede til. Men først så skal vi jo stille litt, eller prøve å svare litt på hvorfor er det sånn. Jeg skal overlate ordet til Torunn Brandvold, som styremedlem i Unge funksjonshemmede. Og hun skal presentere rapportene som organisasjonen har utarbeidet, da tilsammen kan vi si under titlen «Utfordringer og anbefalinger for økt yrkesdeltakelse for unge med funksjonsnedsettelser». Vær så god, Torunn. Der du. Ja. Hei alle sammen. Jeg kommer fra Unge funksjonshemmede. Også en interesseorganisasjon for 35 frivillige barne- og ungdomsorganisasjoner. Og så har til sammen over 25 000 medlemmer. Startet i 1980 og kjemper for deltakelse og likestilling for unge med funksjonsnedsettelser og kroniske sykdommer. Partiet er partipolitisk uavhengig. Og så har de siste årene jobbet spesielt mye med arbeidsliv, utdanning og ungdomshelse, som er noe av kjerneområdet våre. Nå skal jeg si litt om de to prosjektene her, mange bekker små, og omfør og arbeidsdyktig er det en mulighet. Ja, hvordan er situasjonen da, for personer med funksjonsnedsettelse i og utenfor arbeidslivet i dag? Ja, noen har jo nedsatt arbeidsevne, mens andre har det ikke. I dag så er det 44% av personer med nedsatt funksjonsevne som er i jobb, mot 73% av befolkningen generelt. Omtrent 85 000 mennesker med nedsatt funksjonsevne står utenfor arbeidslivet, og de ønsker en jobb. Samfunnsøkonomisk kan man realisere en gevinst på 13 milliarder kroner over en 10-årsperiode. Det er som 14.500 flere med nedsatt funksjonshemming kommer ut i jobb. Denne gevinsten kommer i tillegg til at personene vil oppleve økt bestring og økt selvstendighet. Og synes jo selvfølgelig at dette er veldig skremmende, og derfor ønsker vi oss å finne ut litt mer av barrierer og løsninger for at flere skal få, og ikke minst beholde arbeid. Hvilke utfordringer møter unge da, som er jobbsøkere og har funksjonsnedsettelser? Det er sett på den som mottar arbeidsavklaringspenger eller uføretrygd. Det første vi gjorde her da, det var å kjøre et jobbsøkerkurs for unge med nedsatt funksjonsnedsettelser, som mottok arbeidsavklaringspenger eller ufør. Felles for seg her var at vi i stor grad møtte samme utfordringer. Det var spesielt 60 som gikk at. Den første var at det var veldig stor avstand til arbeidslivet, og flere av deltakerne stod lenger fra arbeidslivet enn hva oss hadde forventet. Nøntere hadde helt gitt opp å få jobb, og søkte derfor ikke på jobb lenger. Nummer to var at funksjonsnedsettelsen ble opplevd som en sentral barriere. Det ble misforstått av andre, og på grunn av det så ble det en litt sånn sentral barriere da. Mange med de som hadde synlige diagnoser opplevde å bli stigmatisert, og at både arbeidsgivere og andre rundt dem trodde ikke de kunne arbeide fordi de hadde en synlig funksjonsnedsettelse. Mange de savnet å bli sett for den de er og den de kan, heller enn for eksempel den rullestolen. De med usynlig diagnose opplevde ofte ikke å bli trodd på, og derfor hadde de ikke tilrettelagt for. Den tredje utfordringen var at mange hadde lite kunnskap om tiltak og muligheter i NAV. Hvordan NAV kunne hjelpe unge med nedsatt funksjonsevne og funksjonsnedsettelse, og da nedsatt arbeidsevne, beklager, i arbeid. Flere av dem hadde veldig dårlig erfaring med NAV, og det gjorde at de vegret seg veldig for å ta kontakt. Mange av dem hadde fordommer mot arbeidsgivere.
De var ganske sikre på at det ikke var noen arbeidsgivere som ville tilsette dem. Og mange trodde at arbeidsgivere var veldig negativt innstilt til arbeidssøkere med nedsatt funksjonsevne. Den femte utfordringen det var mangel på tilpasset stillinger, for eksempel redusert arbeidstid. De opplevde at det manglet deltidsstillinger, og muligheten til at arbeidsgivere var åpne for å gjøre endringer i arbeidstid eller arbeidsoppgaver. Den etterlyste er arbeidsplasser som er tilgjengelige og generelt utformet. Den siste utfordringen at mange av deltakerne har mistet troen på egne evner, og troen på at de kunne være en ressurs på arbeidsplassen. Mange hadde vært utenfor arbeidslivet veldig lenge. Og gjennom vårt jobb som ukekurs, adresserte oss utfordringene her, og flere av kursdeltakerne opplevde mestring, motivasjon, og i tillegg til at de fikk større nettverk og ble en del av et sosialt fellesskap. Og så brukte mye, for eksempel Facebook, mellom samlingene. Noen av deltakerne som ikke var i arbeid, aktivitet eller utdanning, har nå kommet igjen til disse her enten arbeid, aktivitet eller utdanning etter å delta på det kurset. Så det er jo kjempebra. Så har vi også noen sitat. Det er også noe funksjon som de gjorde da, for å få vite mer om barriere og løsninger, for å få flere unge med disse funksjonshemmede ut i arbeid. Vi har intervjuet 10 stykker, 10 unge, som mottar uføretrygd, 5 ansatte i Nav, og 6 arbeidsgivere som har en eller flere ansatte som er delvis ufør. Intervjuet med de unge uføre styrket funnet våre fra jobbsøkerkurset. I tillegg visste disse intervjuene her at unge opplever at de ikke blir kalt inn til intervju, fordi det opplyser om at de har en nedsatt funksjonsevne og er delvis ufør. Så som Marianne sier her, når vi opplyser om at jeg er delvis ufør, blir ikke innkalt til intervju. Det blir jeg når jeg ikke skriver at jeg er delvis ufør. Unge uføre føler seg overlatt til seg selv, at de ikke får hjelp fra NAV til å utnytte arbeidsevnen sin. De opplever det så veldig paradoksalt at de som gjerne står lengst fra arbeidsmarkedet får minst oppfølging fra NAV. Slik som Kari sier, etter at de ikke innvilget uføretrygd, har ikke blitt kontaktet av NAV. Da bryr de seg tydeligvis ikke om meg lenger. Eller om meg. Intervjuet med NAV-ansatte understøttet at de sjelden har tid og ressurser til å følge opp dem som går på dem som er uføretrygda. Flere av dem som er uføretrygda forteller at de jobber frivillig, fordi at da kan de styre tiden seg selv. Det at mange jobber frivillig, og faktisk ganske mye frivillig, forteller at det er en arbeidsevne der, men at man må finne riktige arbeidsgiveren og arbeidsplassen. Sånn som Elisabeth sier, jeg må bare få en jobb der noen kan legge til rette for meg. Er jeg dårlig en dag, går det bra. Men man må ikke være fullstendig avhengig av meg, men hvor finner jeg jobben? Det er veldig vanskelig å finne. Så frivillig kan jeg holde styr på tiden min selv. Hva er det arbeidsgivere, sier han? Arbeidsgivere som er en eller flere ansatte som er delvis uføretrygda, har som regel ansatt personer de kjenner privat, eller at man har hatt arbeidspraksis før personen fikk innvilget uføretrygd. Slik som han hadde vært sier. De fleste delvis uføre vi har ansatt, kjente vi til fra før, men hun ene var tidligere ukjent for oss. Arbeidsgiveren måtte et veldig stort pris på en fast kontaktperson i dag, men de opplever ofte at de ikke får dette her. Flere har gjort tilpasninger i arbeidsoppgaver eller i arbeidstid. Mange kjenner til å bruke lønnstilskudd, og dette er veldig viktig for arbeidsgiveren. Slik som hun og Susanne sier, varig lønnstilskudd er en genial løsning. Noen har gjort fysiske tilpasninger på arbeidsplassen. De fleste kjenner til at de kan få dekket dette NAV, men oppfatter at den prosessen er for tidkrevende til at de faktisk gjør det. Arbeidsgiverne anbefaler å finne et behov som arbeidsplassen trenger å få dekket, og finne en person som passer til å løse disse arbeidsoppgavene. Slik som Åse sier,
Jeg ansatte henne fordi hun hadde rette personligheten og den riktige kompetansen. Altså de ansatte person. Takk. Det var bedre. Dessa arbeidsgiverens erfaring viser mulige løsninger på kanten kan gjøre det for å få flere uføretrygda med nedsatt arbeidsevne ut i jobb. Resultatet av de to prosjektene våre til rapporter, blitt til to rapporter, i tillegg til et informasjonshefte som rettet mot jobbsøkere med nedsatt funksjonsevne, og et informasjonshefte rettet mot arbeidsgivere som ønsker å bli flinkere til å inkludere. De heftene våre de ligger bak her, så ta gjerne med dere på vegen ut. Og så har oss da kommet noen anbefalinger. Oss mener at arbeidsgivere må bli mer inkluderende og i større grad tilpasse stillingene. Arrangeres flere jobbsøkekurs som er spesiallaget for unge arbeidssøkere med funksjonsnedsettelser. At NAV må bli flinkere til å formidle hvilke virkemidler og tiltak de har som kan hjelpe personer med funksjonsnedsettelser i jobb, og ikke minst det å beholde jobben. Og at NAV må hjelpe uføretrygda som ønsker å utnytte restarbeidsevnen sin. Vi mener at mottakere av uføretrygd må inkluderes som en målgruppe i jobbstrategien. Økt bruk av tiltak som virker, blant annet lønnstilskudd og utdanning. At Norge må bli mer universelt utformet. Og at det må arbeides mot fordommer og diskriminering av personer med nedsatt funksjonsevne og kronisk syke. Takk for meg. Det kan egentlig... Skal vi gå opp sammen, eller? Ja. Ja, da kan du sitte her, og så sitter jeg her. Du kan sitte her. Ja, for det vi skal nå, det er veldig høyt volum på det her, altså. Det er å snakke med noen som har litt erfaring om det vi hørte om her, og så i filmen også. Til og med fått en filmstjerne her oppe, så det... Nå er jeg litt sånn, litt nervøs. Går det, kan du si fra hvis jeg blir litt som skjelven? Ja, det er bra. Tine Verandi Vesterås og Hanne Øverli, velkommen til begge to. Hanne, din utfordring startet allerede på videregående. Jeg vil bare høre litt om hva som skjedde, og ikke minst hvordan du løste det, hvordan du kom deg gjennom videregående og fikk fullført det. Ja, det startet andre året på videregående. Da fikk jeg en ryggmarskade. Og da klarte jeg ikke å fullføre skolen, fordi at jeg ble innlagt, jeg var mye på sykehus, og sykehuset klarte ikke å følge opp det videregående som jeg hadde. De klarte ikke å ha lærere til de fagene jeg hadde, så jeg bestod ikke andre året. Og jeg var på rehabilitering i tredje året, så jeg bestod ikke tredje året mitt. Og når jeg kom tilbake til hjemplassen min, så mente skolen at jeg hadde gått ut av fri ungdomsrett til skole og videregående skole. Så jeg fikk ikke komme inn på tredje året med det kullet under meg. Så da fikk jeg ikke fullført det. Og uten studiekompetanse fikk jeg ikke søke videre høyere utdanning. Og ingen vil ha noen i arbeid som ikke har fullført skole. Så jeg måtte ta opp alle fagene som privatist, som de fagene som jeg manglet. Og det var ingen på den videregående skolen som hadde mulighet. For de hadde ikke heis på den videregående. Og... Det var tunge dører, og de mente at jeg bare gikk privatist og ikke skulle gå det fulle året med det kullet siden jeg hadde mistet ungdomsretten min, så kunne ikke de tilpasse det heller. De hadde liksom ikke noe ansvar for deg, følte de? Nei. Nei. Og da nyttet det ikke med legeerklæring eller noe som helst. Høres rimelig frustrerende ut, men du klarte å fullføre likevel. Det må jeg si, det er ganske imponerende. Ja, jeg måtte jo det. Jeg fant jo veldig fort ut at jeg ikke skulle bli hjemmeværende. Jeg ville jo ikke det. Jeg ville ut, for jeg var jo... Altså, når jeg var ferdig med alt, så var jeg jo frisk mentalt og alt. Jeg ville ikke sitte hjemme. Og da måtte jeg jo ha en utdannelse. Jeg måtte jo stå på. Jeg måtte jo gjøre noe. Men du ga deg ikke med det? Nei. Du har fortsatt utdannelsen? Ja. Jeg startet... Nå går jeg første året på lærerhøyskolen. Da studerer jeg på samling i Tromsø. Og det var egentlig da også fordi at jeg ikke fikk leilighet i Tromsø, som er tilrettelagt for meg, så jeg må gå det på samling basert, og så bor jeg i Honningsvåg.
og så reiser jeg til Tromsø på samlinger. Mm. Men du jobber samtidig litt som, som lærer, eller? Ja, jeg jobber på grunnskolen i Honningsvåg. Og det går egentlig rimelig greit, for der er det heis og sånn. De fleste grunnskolene er jo vel egentlig tilpasset, veldig mange av dem. Det er verre med videregående. Ja, det er jo flaks når vi trenger flere gode lærere i Norge. Hva har vært, nå har du nevnt noe av, men de viktigste barrierene du har sett for deg da, og ikke minst de viktigste tiltakene for å komme over de barrierene på den veien du har gått mot dit du vil? Ja, altså, jeg føler jo at de vanskeligste utfordringene, det oppstår jo av medmennesker. Fordi at de, med en gang de ser at du sitter i rullestol, så tenker de at da fungerer det jo ikke heller. Du er i rullestol, ok, da kan du ikke være i arbeid. Du kommer ikke til å klare å studere, og du egentlig, altså NAV også, allerede i 2012 fikk jeg tilbud om å bli ung ufør, og da var jeg ikke fylt 18 engang. Og da skulle de ha meg uføretrygda. Så. Det kan ikke være spesielt motiverende. Nei, det var ikke det. Men det var jo, det var kanskje det at jeg så sta, da fant jeg ut at jeg skulle bevise mot NAV at jeg skal ikke bli uføre. Jeg skal, det går an å være i arbeid selv om at du sitter i rullestol. Det skulle bare mangle. Ja. Og Tine, der kom vi inn på noe interessant, fordi vi hørte om rapporten her, at, at de som har synlige funksjonsnedsettelser, nå sliter jeg med å se din funksjonsnedsettelse, men rullestolen gir jo et lite hint, da, kan man si. Ja. Mens for deg er det jo også litt annerledes, du har ikke rullestol, for eksempel. Mange opplever å ikke bli trodd, mens de det er synlige på opplever fordommer. Så man har jo problemer uansett, høres ut som, for å få det sånn som vi har det. Hvordan har du opplevd akkurat det? Det er riktig som du sier. Det kommer nå. Riktig som du sier at det er, du blir ikke trodd, for at du ser jo frisk ut. Så jeg må hele tiden forsvare meg og forklare at jo, men jeg har faktisk en sykdom. Det er noe problem med... Er du? Ja, ok. Sånn. Det går fint. Ja, men det ser litt... ja, det ser litt smartere ut med. Men hvordan har det slått ut i praksis for deg, at du har følt ikke blitt trodd noen ganger? Hvordan skal vi se? Hvis du trenger tilrettelegging, for eksempel, ja. Har mange vanskelig å forstå hvilken tilrettelegging du faktisk trenger, da? Ja. Men sånn som arbeidsplassen har jo vært veldig flinke, veldig lydhøre. Det så vi jo her. Men dere har jo begge vært med på jobbsøkekurs i regi av unge funksjonshemmede. Hva var det viktigste utbyttet derfra, sånn som du opplevde, Hanne? Nei, unnskyld, Tine. Ja. Hva jeg opplevde som positivt med det kurset, det var at vi lærte å tenke på en litt annen måte. Ta og vri de på en måte våre... på en måte de utfordringene våre til noe positivt. Tenke at det er ikke nødvendigvis noe negativt, det har bare måten man kan se det på og finne løsninger. Så det synes jeg var veldig fint med det kurset. Er det mange som ikke vet hva slags bistand man kan få fra det offentlige, for eksempel, eller hva man kan fortelle til en arbeidsgiver i et intervju at dette kan dere få hjelp til, og så videre. Er det noe som det kurset hjelper med også? Ja, det er det. Vi fikk veldig mye tips fra NAV om hva slags stønader og tiltak som finnes. Og det var jo mange av oss som ikke visste om dette her, selv med funksjonsnedsettelse. Mm. Og hvem skal vite om det da, hvis ikke de det gjelder vet det? Nettopp. Mm. Hvordan var det kurs for deg, Hanne? Jeg synes det var veldig bra. Altså, første gang, når jeg var med, jeg tror jeg var med tidlig i 2015, og da var jeg ikke kommet i arbeid enda. Men jeg hadde søkt og sånne ting, men det var veldig greit å få innblikk i hva andre folk også mente, og hvor mye du skal opplyse, og hvordan man skriver en jobbsøknad. Så det var veldig positivt. Og en ting er de tingene som dere blir fortalt av de som holder kurs eller holder foredrag, men hvordan var det å treffe flere som hadde lignende erfaringer og kunne diskutere med dem? Ja, altså, jeg tenker at det var egentlig
det var veldig positivt å vite at ikke jeg er den eneste i verden som faktisk blir sett på med veldig fordomsfulle øyne. Men det er jo nesten litt deprimerende å vite at så mange funksjonshemmer og folk med nedsatt funksjonshemme står utenfor arbeidslivet fordi at det ikke er nok tilrettelegging og folk er så fordomsfulle som de faktisk er. Mm. Og hvordan kan vi starte helt til slutt da? Hvor skal vi starte for at, for å ta livet av de fordommene? Altså, funksjonshemmer må jo ut i arbeid, og folk som de tror at ikke kan være i arbeid, må bare vise at vi faktisk fungerer der ute. Mm. Tine, hva tenker du? Jeg tenker på at informasjonen må ut til arbeidsgivere, blant annet. For det er veldig lite med informasjon der ute. Ja, også snakke om hva vi faktisk kan gjøre. Det er, og heller at arbeidsgivere spør direkte til den som søker jobb om hvordan vi kan løse dette sammen, at de faktisk er mer åpne. Og så tenker jeg at vi er ikke bare heldige som at dere har blitt lærere, sånn, fordi vi trenger flere lærere, men jeg tenker at det også er en inspirasjon og et forbilde for veldig mange elever, da, at de vokser opp med å se at uansett hvilke utfordringer man har, om det er funksjonsnedsettelse eller helt andre ting, så kan man bare komme over det, og så lenge vi løser det sammen. Mm. Kjempebra. Tusen takk for at dere kom hit. Da skal vi nemlig gjøre klart for debatt. Så jeg tenker at de som skal være med i panelet, de kan bare ta plass her oppe med en gang. Ja, det kan være så tilfeldig bare vil. For nå skal vi spørre hvordan kan blant annet funnene i denne rapporten bidra til å gjøre veien inn i arbeidslivet lettere for dem som har funksjonsnedsettelser og kronisk sykdom. Skal vi se, er det nok stoler der? Ellers får vi ta stolleken. Og da har vi vært heldige og fått et veldig solid panel, må jeg si. Statssekretær i Arbeids- og Sosialdepartementet for Høyre, Tor Kleppen Settem. Vær så god, håper jeg. Velkommen. Det er tidlig på morgenen. Så har vi Kjersti Bergstø fra SV, stortingsrepresentant. Vi har Lise Kristoffersen, stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet. Velkommen. Så har vi Inge-Lise Blyverke, direktør for forhandlinger og arbeidslivspolitikk i Virke. Velkommen til deg også. Og andre nestleder i YS, Hans-Erik Skjeggerud. God morgen. Sitter den mikrofonen greit, tror du? Ja, du sats på det. Kjennes bra. Du har litt samme utfordring som meg, vi må passe på å holde den vekk fra skjegget. Ja, sitter i lysskraping. Vi har lyst til å gi dere en liten utfordring først, sånn generelt. Det er basert på det vi har hørt her, filmen vi har sett, det vi har hørt fra Tine og Hanne. Hva er de viktigste endringene som må gjøres for at unge med funksjonsnedsettelse og kronisk sykdom skal finne veien inn i arbeidslivet? Og da tenker jeg vi starter med statssekretæren, ja, siden du sitter med litt ansvar for hvordan dette fungerer om dagen. Ja. Kunne jeg først av alt bare si som en liten sånn bakteppe, for jeg synes den filmen ga et, og presentasjonen ga et ganske viktig bilde på det. Jeg bruker ofte å sitere Kristin Halvorsen, og det er ikke bare for å glede Kjersti her borte, det er faktisk fordi jeg synes Kristin Halvorsen sa noe veldig viktig en gang, og sa at vi har lett for å tenke på at det liksom oljeformua er Norges store verdi. Den virkelige verdien, det er den felles arbeidskraften vi alle utgjør. Og i det bildet så er det både et samfunnsbehov å få flere i arbeid og færre som står utenfor. Og så synes jeg filmen også fikk frem på en veldig fin måte at det å stå utenfor arbeidslivet er ekstremt frustrerende for dem som opplever det. Og det er liksom et felles bakteppe som vi kan ha med oss. Og da er jo spørsmålet, nå har det riktig nok blitt en lavere andel sysselsatte de siste 8-9 årene i samfunnet totalt sett. Og for dem med nedsatt funksjonsevne så har utviklingen på en måte gått i tråd med den. Sånn sett er det en sammenheng der.
Men det likevel litt frustrerende, fordi vi snakker jo hele tiden, uavhengig av partifarget, så snakker vi om at dette skal vi få til. Vi har en IA-avtale som sier noe om det, vi har den handlingsplanen, og så får vi det åpenbart ikke til. Jeg tror for så vidt vi har gjort en del riktige grep. Uførereformen jo et stort eksempel på det, og så har det vært gjort en del grep for å, ja, det er farlig å bruke ordet tilbudssida, men altså det å få motivert en enkelte til å ønske seg arbeid, der har det vært gjort en del ting. Jeg tror de to største utfordringene vi har, det å tydeliggjøre overfor arbeidsgivere hvilke muligheter som finnes, redusere deres frykt for at det skal være problematisk, sørge for å gjøre dem oppmerksom på de mulighetene som finnes, de ordningene som finnes. Den andre siden som jeg tror enormt viktig, det henger sammen med den behandlingen som Stortinget nettopp hadde av NAV-meldingen, og det går på å sørge for at NAV får frigjort sine ressurser på en sånn måte at de kan jobbe mer i oppfølgingsarbeidet mot dem som trenger bistand aller mest, mens mange av dem, det store flertallet som i kontakt med NAV, som egentlig ikke trenger så mye direkte hjelp, dem må vi sørge for å hjelpe både elektronisk og på en mer effektiv måte. Knytte NAV og arbeidslivet tettere sammen, da åpner vi også døra for flere av dem med nedsatt funksjonsevne inn i arbeidslivet. Det tror jeg de to stikkordene vi må få til. Takk, og før du får ordet neste gang, så vil jeg be lydmannen om å justere litt på den mikrofonen, så vi slipper å få så mye slag i den nå. Takk. Lise Kristoffersen, det har jo vært, hva skal jeg si, her har vi de to såkalte statsbærende partiene representert. Dere har utgjort midtpunktet, i hvert fall de fleste av de av regjeringene de siste 10 årene, og vi ser mange tiltak, men at det er veldig lite endring i faktisk hvor mange i disse gruppene som blir inkludert i arbeidslivet. Så spørsmålet går jo også da til deg da, hvilke endringer må til nå? Hva er det vi ikke skjønner som vi må skjønne om, om denne dynamikken? Jeg skulle ønske at jeg hadde fasitsvaret. Hadde jeg hatt det, så hadde vi gjort det for lenge siden, fordi dette er jo tema som Arbeiderpartiet har vært opptatt av alltid. Det er min andre periode nå i arbeids- og sosialkomiteen. Jeg satt der også i stortingsperioden som startet i 2005. Og da fikk vi jo på plass et antidiskrimineringslovverk. Vi lagde handlingsplaner for universell utforming innen 2025. Nå er 2025 droppet av denne regjeringen, og det det beklager vi for så vidt, men jeg tror nok at nøkkelen ligger i mye av det som ble sagt innledningsvis her, både på filmene og i samtalene her, at det handler om å ha kjennskap til de mulighetene som finnes. Jobbstrategien var jo noe vi la til i 2012, og jeg har registrert blant annet at Handicapforbundet sier at vi må følge mye nøyere med, vi må rapportere hvert år, virker det, hvis ikke så må vi justere kursen. Og så har jeg lyst til å på en måte heve en sånn advarende pekefinger, for du sa at tallet står stille. Nei, altså det kom nye tall fra SSB i går. Og for 15-24-åringer så har altså sysselsettingsprosenten gått markant ned fra 2013 til 2016. Og det er jo virkelig et faresignal. Så Arbeiderpartiet fremmer forslag i årets statsbudsjett om at vi må organisere NAV på en annen måte når det gjelder ungdom. Organisere det i NAV Ung, som får dedikerte medarbeidere, øremerket medarbeidere, medarbeidere som får bygd opp kompetanse, og som skal jobbe spesielt rettet mot ungdom, og særlig mot de ungdommene som står lengst fra arbeidsmarkedet. Og her, det mylder jo av kvalifisert arbeidskraft, så den koblingen mot arbeidslivet er viktig, og når en sier at arbeidsgiverne må bli mer bevisste, så tenker jeg spesielt på arbeidsgiver i offentlig sektor. Det kan vi påvirke i mye sterkere grad. Trainee-forsøk hadde vi i vår periode. Vi bør kunne gjøre det der enda litt mer helhjertet. For Kjersti Bergstø, vi snakker om unge med funksjonsnedsettelse her, og jeg vil tro at det er en forskjell på hvilke tiltak som trengs for de som hva skal jeg si, har stått lenge i prosessene. Det er viktig å få tak i de unge helt fra begynnelsen av. Vi hørte fra Hanne her at hun møtte en holdning fra NAV ganske tidlig som var at nei, vi gir deg opp, basically. Hva skal til av endringer for å passe på at disse kommer inn i arbeidslivet så tidlig som mulig, så de ikke blir stående utenfor resten av livet? Ja, det var veldig gode historier vi fikk møte her i sted, som viser kombinasjonen av
det ekko I lyden? Ja. Ja, bare I hodet. Som viser kombinasjonen av det å ha stå på vilje selv og systemer som rigges til at det ofte ganske enkle grep, altså det å ha en ledning eller en kontakt utenfor handicapparkeringen, det burde jo være overkommelig, men gleder stort og gjør at noen faktisk kan stå I jobb. Men jeg tror jo at det må skje en del ting på systemsiden. SV har foreslått på Stortinget at unge som ufør skal få samme rett til arbeidsmarkedstiltak som dem som mottar arbeidsavklaringspenger. Og grunnen til at vi mener det, det at det ikke handler om å prøve grunnlaget for trygda, for uføretrygda, men og med trygghet og trygd kunne prøve seg I jobb. Og det to forskjellige ting. Og den eneste måten å få testet ut hvordan du klarer deg I arbeid, det jo ved å prøve. Og når vi hører om og vet, og det godt dokumentert hvordan barrierer det og I det hele tatt komme til intervju, ja, så NAV nødt til å være rigget sånn at dem som trengte mest, ikke bare dem som nærmest arbeidslivet, også prioriteres. Og da må også unge uføre få de rettighetene. Dessverre så ble det stemt ned. De andre partiene på Stortinget, de stemte imot det forslaget. Det synes jeg var veldig, veldig leit. Fordi at det handler om å se at selv om du har en uføretrygd, ja, så har du ressurser I deg, og ikke minst bør ha rett på en meningsfull hverdag og bidra med det du kan. Det tenker jeg. I tillegg så det jo noe med hvordan NAV rigget. Fordi man trenger mer sømløse systemer. Altså, vi gjorde jo en del ting I forhold til oss, når vi satt I regjering I forhold til oss å sikre retten til utdanning, at det skulle være mulig å ta en hel utdanning samtidig som du har funksjonsnedsettelser. Men styringssystemene I NAV, de rigget sånn at det som tar at du skal kunne utføre oppgavene dine på veldig kort tid og det måler kort og veldig firkantet systemer som skal måle hva som suksess og det handler ikke nødvendigvis om å gå den lange veien I lag med folk men å gjøre det som tar kortest tid og som gir kryss I boka på de her målekortene. Og det jo et problem at man har så rigide tellekanter, rapporteringssystemer og hvordan man måler om man lykkes. Og det handler jo ikke om antall ganger du møter folk, men de møtene du har med folk, at de faktisk leder til arbeid og aktivitet. Og det et sted man ikke like opptatt av tellekanter og mer opptatt av sømløshet, så det jo I næringslivet. Inge-Lise Blyverke fra Virke, sett fra sånn arbeidsgiverståsted, da, hva de endringene som må til for at dere kan bidra til å inkludere flere unge med funksjonsnedsettelse I arbeidslivet? Det kommer jo litt an på hvilke arbeidstakere eller potensielle arbeidstakere vi snakker om. Fordi at jeg har diskutert mye med både unge funksjonshemmede og også andre organisasjoner som ivaretar personer med funksjonsnedsettelser. Og det jeg stort sett alltid blir møtt med da, det jo at vi ikke en gruppe, vi har ikke ett behov. Og nå begynner jo vi å snakke som om det liksom ett tiltak. Det var det jeg til og med ble utfordret på. Hva det viktigste som skal skje? Og det jo, jeg tenker at det jo den største utfordringen, fordi at veldig mange av de vi her snakker om, de først og fremst unge mennesker. Med eller uten funksjonsnedsettelse, med eller uten nedsatt arbeidsevne. Der kan det være mange kombinasjonsløsninger. Men det klart at du ung, uten arbeidserfaring, med nedsatt funksjonsevne og I hvert fall akkurat da nedsatt arbeidsevne, så sier det seg selv at du har utfordring med å komme på arbeidsmarkedet. Det synes jeg vi må på en måte være så ærlige å si. For bare det å være ung I seg selv en utfordring, fordi du ikke har arbeidserfaring å vise til. Sånn at den gruppa må jo ha et helt annet støtteapparat rundt seg enn litt eldre unge som har kunnet fullføre utdanning, kanskje til og med deltalt I frivillig arbeid og allerede har noe på CV-en.
de vil ha helt andre behov da. Og det er jo det som kanskje er den der den største utfordringen, synes jeg, at når vi skal diskutere disse tiltakene, så blir det for første veldig svart. Det blir sånn at det høres ut som ingen arbeidsgivere har lyst til å gi noen unge mennesker med nedsatt funksjonsevne, og jeg tror ikke det stemmer. Vår erfaring er at veldig mange arbeidsgivere er opptatt av å gi unge en mulighet, også de som av ulike grunner sliter. Det jeg kanskje kjenner best til, og som vi har jobbet mest systematisk med, det er jo unge mennesker som har nedsatt arbeidsevne, i hvert fall en periode på grunn av psykiske lidelser. Det er jo for så vidt også en funksjonsnedsettelse. De har vi ikke blitt eksemplifisert i dag. Og da vet vi hva som funker. Det som funker da er at arbeidsgiver blir fulgt opp like godt som arbeidssøker av NAV. Hvis de blir sett på som brukere begge to, blir tatt på alvor med sin usikkerhet og sin frykt for å gjøre noe gærent, for det er ganske likt på begge sider, mye likere enn mange tror, og at de blir møtt på en ubyråkratisk måte. Vi har prøvd å spørre vi arbeidsgivere som har erfaring med å ta inn personer som har stått utenfor arbeidslivet via arbeidspraksis eller andre typer tiltak, og det de sier er: jeg skulle ønske NAV ringte meg litt oftere. Så lett og så vanskelig. En telefon i forkant, hvor vi avklarte forventninger til hva dette skulle være. Oppfølging underveis, som ikke innebar at jeg skulle skrive et skjema. Og en oppfølging når det nærmet seg slutten av den avtalte perioden. Hva er det som nå skal til? Og dette høres så utrolig tilforlatelig ut, og vi vet det så godt. Men fremdeles er det faktisk ganske store utfordringer når det gjelder å få NAV til å kjede tiltak og tilpasse virkemiddelbruken sin til et privat næringsliv som jeg representerer. Og hvor jeg sier forsovet, så folk sikkert er lei av å høre det, men det blir ikke noe mindre sant av det. En typisk norsk bedrift i norsk næringsliv har ca. 10-15 ansatte. Og da dere er enhver ansettelse et risikoprosjekt. Så er det ikke nødvendigvis at arbeidsgiver ikke vil tilsette en ung person med nedsatt funksjonsevne. Det er at en arbeidsgiver er kjemperedd for å gjøre en feilansettelse. Hva nå det måtte være. Uansett. Ja, hvilket kan føre til at man kanskje overdriver risikobildet hvis man ikke blir møtt med liksom kompenserende tiltak som gjør at den risikoen kan bygges ned. Ja, og da skal vi innom siste mann i panelet, Hans-Erik Skjeggerud. Hva... ut fra det du hører i rapporten som ble presentert her blant annet, hva ser du som de viktigste endringene som skal til? Nå har vi hørt at det er jo et stort bilde selvfølgelig. Men, det er et stort bilde, ja. Jeg tror ikke det er ett enkelt svar heller, dessverre. Men jeg tror det er ett... Sør nå. Nei, jeg sier sør nå. Det har vært veldig greit. Men jeg tror kanskje det er ett svar som er kanskje viktigere enn de andre. Og det har man vært inne på her i panelet allerede, og vi så det i filmen, og det handler om holdninger og fordommer. Og da prater jeg ikke bare om arbeidsgiverne. Jeg prater egentlig like mye om de ansatte, og kanskje også tillitsvalgte. For vi må egentlig erkjenne først, tror jeg, at vi alle har fordommer, enten vi liker det, erkjenner det eller ikke. Så ligger det noe der, så vi må... Det er mer et spørsmål om man er bevisst på det eller ikke. Og jeg tror helt sikkert at arbeidsgiver i ansettelsesprosesser helt sikkert opplever at det ikke alltid tillitsvalgt eller øvrige ansatte står og jubler på sidelinja og applauderer hvis arbeidsgiver på en måte ønsker å teste ut noe innenfor dette området. Så det må vi jobbe med, og der er jo IA-avtalen kjempeviktig. Men så har vi ikke lyktes, og det er mange ting som vi må gjøre bedre. Og en av de tingene er å vise frem de gode eksemplene, som også denne filmen er med på, ikke sant? Fordi at det å vise at det faktisk finnes masse ressurser i denne gruppa her, som både arbeidsplassen, men også samfunnet, vil ha kjempenytte av å ta i bruk, det kan være en ting som er med på å endre holdninger. Og så tror jeg det er en annen ting som... kanskje forhåpentligvis vil begynne å virke igjen etter hvert. Etter at NAV ble etablert i 2005, så er i hvert fall min erfaring at den perioden har vært for lite fokus på de viktige tingene i NAV. Altså det er selvfølgelig viktig å sørge for at folk får pengene når de skal ha. Men det er like viktig å ha et godt og tett samarbeid med det lokale arbeidslivet og arbeidsgiverne og kjenne det.
Og der opplever jeg at NAV har fått et økt fokus på det. I tillegg til mer myndighet til å kunne ta i bruk tiltakspakkene utifra de utfordringene de ser der lokalt. Og det tror jeg er en nøkkel til å lykkes med i forhold til denne gruppa også. For hvis NAV har en tett kontakt med det lokale arbeidslivet, som også kjenner de lokale arbeidssøkerne, også innenfor denne gruppa, så vil det, tror jeg, være enklere, i kombinasjon med mer myndig NAV-kontor også, til å få fram resultatet. Men tiltakene har jo over årene kommet på rekordad. NAV har blitt omformet, skapt, restrukturert. Og det er veldig lett å si, liksom, denne store mastodonten NAV, at det må strømme inn i formes, kontakt må være tettere, og så videre, og så videre. Man skulle jo tro at resultatene hadde kommet da, med alt som har skjedd. Samtidig så er det ikke noe tvil om at arbeidslivet og næringslivet blir hardere og hardere. Man har høyere krav til lønnsomhet, til effektivitet. Hvordan påvirker det, Setem, hvordan påvirker det kravene til lønnsomhet og effektivitet, hvordan arbeidsgivere ser på unge med funksjonsnedsettelse, tror du? Altså, er det... Det er jo et utrolig komplisert spørsmål, men det du spør om, det er egentlig et spørsmål som berører egentlig hele arbeidslivet vårt, for det gjelder jo ikke bare dem som har en nedsatt funksjonsevne, det gjelder egentlig... Men kanskje rammer dem ekstra hardt? Men det er klart at du er enda mer sårbar i den situasjonen, det er ganske åpenbart. Så at det er utfordring, og at det også har bidratt til at det ikke har lyktes bedre, det er helt, dessverre helt sikker på. Men jeg tror ikke, utifra den runden vi har hatt, så tror jeg egentlig vi kommer tilbake til to ting. Og jeg synes Inger-Lise Byverke var veldig tydelig på det. Hun var inne på dette med å redusere risikoen for en arbeidsgiver. Det er der vi nå kanskje må legge inn støtet, fordi alle de her systemendringene våre og så videre, det er ikke der vi kommer til å løse det alene. Vi må faktisk sørge for at arbeidsgiveren der ute har bedre kunnskapsnivå, kjenner til lønnstilskuddet, at vi legger til rette for at arbeidstrening faktisk skjer ute i virksomhet og ikke på et annet sted, holdt på å si langt unna det reelle arbeidsliv, at vi får en økt bevissthet om tilretteleggingsmulighetene, tilretteleggingsavtalen og den forpliktelsen det innebærer, at vi klarer å frigjøre de ressursene som NAV-meldingen legger opp til, sånn at vi faktisk sørger for at ressursene til å være mer aktive ute hos arbeidsgiverne for NAV-ansatte, at det sørger for at vi får den koblingen tettere på. Og så har vi trainee-ordninger som er på gang og en del sånne tiltak. Men egentlig så er det, det høres banalt enkelt ut, og det kommer ikke til å løse seg av seg selv, men det er det der om å redusere risikoen og frykten for ansatte. Og der er jo, vil jo et svar fra dere Høyre være åpne større muligheter som dere har kjempet for midlertidighet og deltid. Og der er jo venstresiden uenige, og vi vet at det er mange med funksjonsnedsettelse som gjerne vil ha, som ikke vil ha en full stilling. Med å kjempe for at det skal være heltid. Jobber det regel da i praksis for å utstenge folk fra arbeidsmarkedet? Vekst det først? Nei, på ingen måte. Fordi det handler om å ha en tilrettelegging. Og så er det stor forskjell på å kjempe for retten til fulle og faste stillinger, og det å si at alle skal presses inn i det samme. For det store spørsmålet, det er jo hvordan arbeidsliv er det vi skal ha. Og for SV så er det viktig å ha både en lønn å leve av, men også en arbeidsdag å leve med. Og vi ser jo i dag at alt for mange avslutter arbeidslivet som ufør i stedet for alderspensjonist. I tillegg til at mange ikke kommer inn. Og høyre siden sitt svar har jo vært å angripe arbeidsmiljøloven og å redusere vernet til samtlige arbeidstakere i dette landet med unnskyldning om at de som står lengst utenfor arbeidslivet skal få komme inn. Altså langtidsledige, folk med hull i CV-en, mennesker med funksjonsnedsettelser og så videre, blir brukt som en unnskyldning for å innføre en generell adgang til midlertidighet. Og det er grunnleggende feilresept. Det å gjøre konkurransen i arbeidslivet hardere, det å svekke på det vernet alle arbeidsfolk trenger på grunn av de skjeve maktforholdene i arbeidslivet. Og det å presse og tøye beskyttelsen av arbeidsfolk, det er så grunnleggende feil hvis man ønsker et inkluderende arbeidsliv som folk kan stå i over tid. Kristoffersen, så skjegger du.
Ja, jeg kan slutte meg til det som Kirsti Bergstø sier her om midlertidige stillinger. Er det to ting vi er 100% sikre på, så er det at skattekutt og midlertidige stillinger ikke er svaret på noe som helst, uansett hva som er spørsmålet. Nå skal ikke vi gjøre dette til en skattedebatt, så la oss fokusere på tiltakene. Jeg bare sier at de to tingene hører i samme kategori, det virker ikke på noen som helst slags måte. Men dere vil øke skattefradraget for fagforeningskontingent. Når det gjelder å redusere risiko for arbeidsgivere, så er jo lønnstilskudd en fin måte å gjøre det på. Det kan være midlertidig i en periode for at arbeidsgiver og arbeidstaker skal greie å bli kjent med hverandre og få ting til å fungere. Det kan være på permanent basis. En annen ting er, som du var inne på, det med deltid. Altså igjen tilbake igjen til ufrivillig deltid. Det er den vi ønsker å bekjempe. Vi har registrert at funksjonshemmas organisasjoner etterlyser flere brøka stillinger, 20%, 40%, for dem som har restarbeidsevne. Det er kanskje ikke et helt godt uttrykk, men som har arbeidsevne som en ønsker å bruke. Og som jeg sa i sted, jeg mener det offentlige som arbeidsgiver må gå foran her. Stat, fylke, kommuner, alle offentlige vesener og etater har et spesielt ansvar, og det kan vi som politikere være med å styre. Og så må NAV følge tettere opp. Altså jeg husker enda vi satt på budsjetthøring i Stortinget, og det var interesseorganisasjonen til trafikkskadde som sa at vi burde jo absolutt tatt inn personer som skal prøve seg på et arbeidsmarkedstiltak, men vi opplever at NAV følger ikke opp. Og hele konseptet rundt det med NAV Ung som vi nå foreslår er nettopp at NAV skal følge opp ute. Du skal ha en samtale innen 14 dager, du skal ha en plan innen en måned, og målet må være at innen måneder så skal du enten være i utdanning eller i arbeid, og vi må bruke utdanning mer som virkemiddel, for det vi vet fra årelang forskning er at det eneste som virker er utdanning. Og det vil jeg straks komme tilbake til, men Skjeggerud, er det et mer fleksibelt arbeidsliv med flere brøkstillinger som er løsningen på? Nei, definitivt ikke, og jeg tror alle skjønner hvor vi som arbeidstakere står i den her, men jeg tenker at jeg skal ikke bidra til den midlertidighetsdiskusjonen her nå, for den har vi tatt tidligere, den kommer vi sikkert til å ta frem, og vi vet hvordan posisjonene er der. Og når jeg hørte Thor prate her om risiko, å ta ned risiko for arbeidsgiver, så var det jo ikke det han pratet om, selv om vi vet hva regjeringen mener om midlertidighet. Men han trekker jo frem tilskudd og tilrettelegging og den type ting for arbeidsgivere som et verktøy for å ta ned risiko, for å prøve ut utsatte grupper på sin arbeidsplass. Og der tenker jeg at lønnstilskudd, som også har vært nevnt, det er et tiltak som vi vet virker. Det er dyrt, ikke sant? Det koster mye penger. På kort sikt? Ja, på kort sikt, nettopp. Fordi at vi hørte jo også, som en del av rapporten her, viser at hvis man får en 5% økning i den gruppa som ønsker og kan jobbe, så vil man over 10 år kunne få en enormt stor samfunnsøkonomisk gevinst. Og da tenker jeg det at politikerne må ville og tørre å satse de pengene. Og jeg har jobbet selv i NAV, og jeg vet at lønnstilskudd er noe som er et viktig insentiv for arbeidsgivere. Det kan være det som får arbeidsgiver til å vippe og tørre å prøve. Så at det virker, det er det ingen tvil om. Og gevinsten får man på sikt, Inglise? Ja, og så tenker jeg litt, når jeg sitter her, så tenker jeg litt, jeg er jo også arbeidsgiver og personalleder i det daglige, og hele den diskusjonen om, så blir litt sånn de og vi. Og jeg har jo hatt opp gjennom årene et stort mangfold av medarbeidere rundt meg. Både personer med nedsatt funksjonsevne og ikke. Og det er jo ikke sånn at de som ikke har nedsatt funksjonsevne ikke har behov for tilrettelegging. Kjære vene, det har vi jo alle sammen. Altså i en større eller lengre fase av vårt yrkesliv så vil vi ha nedsatt arbeidsevne av ulike årsaker. Det er å være menneske, det. Så det er jo ikke sånn at vi må ikke lage til noen sånn hokus pokus, liksom. Og at det å tilrettelegge for personer med nedsatt funksjonsevne er liksom noe som er så mystisk og vanskelig at man ikke klarer det. Jeg tror de fleste arbeidsgivere er i stand til det, men de må noen ganger få noe kompensasjon, fordi vi er et høyproduktivt land. Vi har høye inngangslønninger relativt sett i Norge i alle typer yrker og funksjoner, og det kan dessverre i noen sammenhenger få den konsekvensen at de som står utenfor blir værende utenfor. Så
men det, du startet med noe for en liten stund siden som jeg opplevde at vi gikk litt vekk fra, for at da begynte de med sånn yndlingstema sitt på en måte, og jeg tenkte jeg ikke skulle gå inn i det. Men det var, det skjer ganske mye norsk, både norsk internasjonalt arbeidsmarked for tiden. Og vi diskuterer jo alle andre arbeidsmarkedsdebatter jeg er i, så diskuterer vi jo digitaliseringen og automatiseringen. Det må vi jo også diskutere i denne debatten, for det ikke noe annet arbeidsliv for unge personer med nedsatt funksjonsevne for alle oss andre. Vi skal være i akkurat samme arbeidsmarkedet. Og der er det jo selvfølgelig både trusler, men det også noen muligheter. Og kanskje på akkurat dette temaet så åpner det større muligheter for nettopp denne gruppen. Et digitalisert arbeidsmarked kan jo, og mange flere jobbfunksjoner hvor det er utgangspunkt og fundamentet, vil kunne gjøre det mindre interessant egentlig å snakke om fysisk funksjonsevne enn det kanskje har vært tidligere, hvor vi har hatt mange flere manuelle yrker, hvor man tross alt har trengt noe muskelkraft, for å si det sånn. Men det vi uansett kommer til å trenge i det arbeidsmarkedet, og det er helt uavhengig av hva vi er født med, det er jo sosiale egenskaper. Det å kunne klare å se muligheter, det å klare å samarbeide, det å klare å tåle endring. Og det å trene på det, det trenger vi alle sammen. Og er det noen som kanskje har trent på det da? Så er det vel personer som har levd med funksjonsnedsettelser i et samfunn som fremdeles legger opp til at de aller fleste er funksjonsfriske. Og det var det noen som snakket om, og det skulle jeg ønske at vi fikk snakket mer om. Hva er det som gjør at du kan fremme dine egne kunnskaper og fortrinn når det tydeligvis er noe du mangler, for eksempel jobberfaring, så kan du ha noe som kompenserer. Og jeg tror ganske mange arbeidsgivere vil lete etter de som har nettopp den evnen, der i hvert fall det alle våre undersøkelser viser, at det er noe av det viktigste arbeidsgivere ser etter, det er at du har en eller annen form for innsatsvilje, og at du har sosiale egenskaper, som gjør at du klarer å nå ut til både kunder, men også ut til dine kolleger. Men der bygde du også en perfekt bro opp til det siste spørsmålet jeg ville stille dere før vi åpner for noen spørsmål fra publikum, for det er nemlig at vi vet at utdanning er en enda viktigere indikator for denne gruppen når det gjelder arbeidsdeltakelse enn det er for samfunnet generelt. Så hørte vi samtidig fra Hanne her i stad at hennes videregående skole var absolutt ikke rigget for å legge til rette for at hun skulle få den utdannelsen hun har pokka krav på. Så hvordan, hva kan vi, altså, ligger mye av nøkkelen der, sette dem? I utdannelsessystemet, både når vi tenker videregående opplæring og universitets- og høyskole. Retten til å ta videregående utdanning altså, i høyere... Retten er jo lik da, men den har jo faktisk nå blitt utvidet, men sånn den mer praktiske tilretteleggingen, den er jo et sabla stort arbeide, og det skjer jo ting hele tiden, men det skjer jo ikke noe sånn her endring over natta der heller. Altså en bygningsmasse er komplisert å endre i hvert fall. Det er en ting, men er systemet også for rigid? Ja, men der har det blitt ryddet litt opp. Altså systemet er for rigid, selvfølgelig er det det. Men det har jo også blitt gjort noen opprydninger nettopp for å utvide retten til å ta videregående utdanning lenger og med færre begrensninger og så videre. Altså det har jo skjedd endringer i riktig retning der. Så det er i hvert fall gjort en del grep i det. Det må jeg jo kunne si. På utdanning til slutt før vi går til publikum. Fordi det er jo avgjørende at folk kommer seg inn i de rommene man skal ta del i. Og der er vi nødt til å løfte opp målet om et universelt utformet samfunn. Og jeg synes det er drøyt at regjeringen faktisk sier at de har lagt til side de ambisiøse målene som hvis man jobber systematisk kunne vært innenfor rekkevidde. Fordi alle vet at et tilrettelagt samfunn er bra for alle. Kan du komme deg frem med rullestolen, så kan du komme frem med barnevogn, og så videre. Men det er forskjell på å stange systematisk imot systemet gjennom et helt liv, og faktisk være utestengt fysisk fra de plassene som er utdanningsinstitusjoner og potensiale arbeidsplasser. Og der vil i hvert fall SV jobbe for at innsatsen økes i forhold til universell utforming. Og så har vi jo gjort litt på systemene i forhold til lengde på studiestøtte. At man kan få det 12 måneder i året, at man lager systemene litt mindre rigid, men jeg tenker at vi nok har mer å jobbe med der. Jeg synes det var
oppsiktsvekkende å høre at skolen sa at, at her får man ikke sine rettigheter innfridd, og, og at man ikke skulle få fullført noe så grunnleggende som, som videregående skole. Sånn skal ikke skje, men byggene må være mulig å komme inn i. Lise Kristoffersen. Ja, en ting er jo det ene eksempelet vi hørte her, hvor du har et sånn, du har et gap mellom ungdomsretten og voksenretten, og den bør vi kunne diskutere og gjøre noe med. NOVA har jo påvist at NAV etter hvert på egen kjøl og varierende fra NAV-kontor til NAV-kontor har droppet utdanning som tiltak. Og det lurer jeg som politiker på hvor kommer fra, for vi har vært veldig tydelige hele veien på at utdanning, det skal være et av de tiltakene som brukes, fordi vi vet at det virker. Og så skjønner jeg at det kan fortone seg som en stor risiko å starte på høyere utdanning og ta opp studielån, og kanskje til og med måtte bruke lengre tid, får ikke sommerjobb, men får utvidet studielån, og lånet vokser og vokser og vokser, og så vet en at sjansen i den andre enden er i hvert fall betydelig mindre enn for andre til å få seg en jobb. Så vi er nødt til å diskutere hvordan kan vi gi folk den tilliten at det faktisk finnes arbeidsgivere som stiller opp og er interessert i den utdanningen. Kanskje NAV må inn allerede der, før folk er ferdig utdannet. Vi må også se på, er det rettferdig at det skal være så stor forskjell i hva slags studielån du sitter igjen med etter høyere utdanning, eller bør vi gjøre noe for å endre på det? Hva med så yrkesfag? Risikoreduksjon, ikke bare for næringslivet, nei, men også for, ja, for studenten. Ja, og ja, yrkesfag synes jeg også vi er nødt til å nevne, altså tilrettelegging for å kunne ta en utdanning innenfor yrkesfag. Det er også viktig. Jeg tror også det at det nye arbeidslivet vi ser komme med økt digitalisering og automatisering vil kunne bidra til å utligne noen av de utfordringene og forskjellene som er mellom ordinære og denne gruppa vi prater om her. Men det krever også mer kompetanse. Men det krever definitivt en ting, og det er kompetanse og utdanning. Mm. Det er viktig for alle, men kanskje spesielt for den gruppa vi prater om her. Og da tenker jeg ikke bare på formal kompetanse, men også den kompetansen som går på det sosiale, det å bygge selvtillit. Det prosjektet vi så her i forhold til mange bekker små, kjempebra, ikke sant? Og det virker. For det vet man jo selv. Altså, du må prøve deg å få erfaring for å bygge selvtillit. Får du ikke den muligheten, så vil også selvtilliten være lav. Så man må klare å kombinere alle de her tingene samtidig. Det er utfordrende. Til slutt, Inge-Lise Blybøkke, utdanning. Men vi ser jo også at, som det ble presentert her, at selv bedre kvalifiserte kandidater sliter med å få jobb. Ja, jeg har ikke noen grunn til å si imot det. Det vi har erfart, det er jo at veldig mange tar utdanning, og så får de ikke jobb, og så tar de bare enda litt mer utdanning, og så får de heller ikke jobb. Og så er det ikke det arbeidsgiver etterspør, ikke sant? Det er det der berømte, ikke noe arbeidserfaring. Så for noen år siden så satte Virke i gang et prosjekt som et prosjekt sommerjobb, som handlet om å gi muligheten for å koble arbeidsgivere med unge funksjonshemmede som trengte å få noe jobberfaring, og da kunne de få det som en sommerjobb. Vi fikk veldig mange arbeidsgivere til å stille opp. Vi klarte ikke å matche dem med noen unge funksjonshemmede. Sånn at det er ikke så enkelt som at det står en masse unge funksjonshemmede og vil ha jobb, og så er det noen motvillige arbeidsgivere som lukker igjen døra. Nei, det var altså ikke, de kom ikke. De meldte seg ikke på det prosjektet. Vi hadde jo hjelp av NAV og så videre. Det var altså type vanskelig å få til den matchingen. Så vi må ikke forenkle bildet heller. Men jeg mener jo at ting har beveget seg i riktig retning der, da, fordi jeg mener jo at NAV, på tross av alle sine utfordringer, har blitt mer rettet ut mot brukerne, både arbeidsgiver og arbeidstakere. Så at jeg tror kanskje at hvis vi hadde kjørt et sånt prosjekt igjen, så har jeg tro på at da ville kanskje matchingen gått bedre. Men for min del så tenker jeg at det er minst like viktig at unge mennesker, uavhengig av om de har nedsatt funksjonsevne eller ei, deltar i frivillig arbeid, bidrar på alle andre måter enn bare å ta høyere utdanning og enda litt mer høyere utdanning, for det er ikke gitt at det er det som er nøkkelen. Ok, sorry. Da skal vi se om det er et spørsmål her i salen før vi gir oss. Jeg tenkte kanskje du kunne ta den. Og så ser jeg meg om det er noen som har noe der. Vær så god. Ja, jeg har jobbet i både trygdekontoret og
arbeidskontoret, så jeg hører jo at de samme tingene går igjennom, selv om det mange år tilbake. Altså, vi har jo snakket om integrering, og vi snakket om inkludering. Lise, som da snakket om det offentlige, min erfaring også fra Buskerud, at det ikke så lett å få folk inn i det offentlige. Det greit så lenge det gratis. Jeg var med selv og fremmet forslag i fylkeskommunen i Buskerud om at vi kunne sette av midler sånn at det gikk an også å få jobb etter at du hadde vært ett år i praksis. Men det er fortsatt slik at det er vanskelig å nå frem. Jeg har jobbet også med en annen kar her nå som er ung funksjonshemma, som fungerer godt innenfor skoleverket som assistent. Men jeg føler at vi må gjøre en ufør for at den skal få jobb. Og det synes jeg ganske ille. Så hadde det da vært en mulighet for lønn, så hadde det vært fint. Det andre jeg vil også si, det at i og med at jeg jobber i det offentlige, det at kunnskap, som noen sier her, det viktig. Jeg har jobbet på Sunnås, og etter at jeg jobbet der, så må jeg si at de som sitter i rullestol, de har også huet som fungerer. Men jeg har jo blitt møtt med det at har du sitter i rullestol, så er det også et eller annet som har skjedd opp i huet ditt. Så det er noe med holdninger, kunnskap. Så det å ansette da folk i rullestol innenfor NAV, jeg tror det har vært en lykkelig løsning. Da hadde folk sett at jo da, det er noen som bor også i flere av de som har rullestol. Så både offentlige og private trenger å åpne opp øya litt. Vi tar en kommentar og et spørsmål til før vi går til panelet. Har vi et her fremme? Hei, jeg heter Nora Kleven. Jeg er vel i den kategorien som har problemer med å komme inn i arbeidslivet på grunn av psykiske utfordringer. Jeg har tatt mye utdannelse, kjente meg igjen i det du sa. Jeg har tatt en lang utdannelse og så et ekstra år oppå det. Fortsatt ikke lykkes. Jeg har lite relevant erfaring da, ut fra min utdannelse. Men jeg har jobbet mye med meg selv. Jeg har lært veldig mye i terapi. Og jeg føler nå at jeg sitter på en stor kompetanse da, som er uformell og som er på grunn av min reise gjennom livet, da, kaller det. Og jeg lurer på da, hvordan kan jeg få arbeidsgiver til å se verdien av den kompetansen uten å måtte gå enda mer utdannelse for å formalisere det? For jeg føler jeg har mye å bidra med, men hvordan får jeg vist det da? Ja. Jeg tror vi går til panel på den. Jeg får livserfaring. Det er ikke så lett å føre på CV-en. Ja, jeg synes du stiller et veldig betimelig spørsmål. Og så er på en måte lys i enden av den tunnelen at det finnes faktisk en del gode erfaringer innenfor NAV. Arbeiderpartiets fraksjonen i Arbeids- og sosialkomiteen var før sommerferien på besøk på Hadeland, hvor han har hatt et eget prosjekt som er spesielt rettet inn mot personer med psykiske utfordringer. De ansatte folk i NAV som hadde næringslivskompetanse, ansatte folk i NAV som var veldig sånn utadvendte, artikulerte personer, som de på en måte sendte ut i vifteform i næringslivet, og det var utrolig hvor fort de greide å skaffe personer som hadde, og noen av dem var snakk om tung psykiatri, altså tidligere institusjonsinnleggelser, men de folk har kommet i jobb, og da vi behandlet NAV-meldingen i Stortinget, så hadde Arbeiderpartiet sammen med SV og Senterpartiet et forslag om at vi måtte ta vare på erfaringene fra det prosjektet, ikke la det smuldre hen når prosjektperioden var ute, men virkelig ta det inn i NAV. Vi hadde ikke noe flertall for det i utgangspunktet, men KrF slo til i Stortingssalen og sa at vi støtter forslaget, og da skvatt Venstre opp og sa at vi støtter det, og da kom Høyre og Fremskrittspartiet etter, så det ble enstemmig vedtatt. Og det som er utfordringen nå da, det er jo å få gjort det i praksis, for det er det vi snakker om hele veien her. Vi har så mange gode intensjoner som du også er inne på. Vi klarer ikke å få omsatt i praksis, og da er det noe med måten vi jobber på, og det må det gripes fatt i, og det er et ledelsesansvar innenfor NAV. Og jeg synes også, vi snakker om psykiske utfordringer, men vi har ikke snakket om utviklingshemming her i dag, varig tilrettelagt arbeid i ordinære bedrifter. Det er også en gruppe som vi ikke må glemme. Så heldigvis har dere mer tid på Stortinget enn vi har her til denne debatten her. Men jeg vil til deg, Ingrid Sibliverke, først, som et svar på nettopp denne utfordringen. Da. Ja, for jeg tror det er flere som deg, og jeg tror egentlig ikke det skal så mye til for å få vist det frem, men jeg tror at der må NAV være den formidleren, for jeg tror nok at det finnes en del arbeidsgivere
som ikke tør å satse på deg eller noen som ligner på deg, fordi de nettopp har, ser at du ikke har den jobberfaringen som man skulle ønske. Og det er der jeg også mener at vi har en god del gode erfaringer. Når arbeidsgivere blir trygget på at det er en kontaktperson i NAV, som kan være den som formidler, som legger til rette for hva slags type tiltak når, sånn at hverken du da, eller noen som ligner på deg, eller en arbeidsgiver som ligner på meg, trenger å kunne liksom hele virkemiddelapparatet i NAV, men at NAV tar den jobben og lager en kjede av tiltak som gjør at du kan starte litt forsiktig, for du må antageligvis teste ut deg selv også, ikke sant? Akkurat som arbeidsgiver må teste ut om arbeidsgiveren egner seg, og så kunne bygge, og det er jo det som jeg synes er så frustrerende. Det er fint med det prosjektet på Adam. Det finnes masse sånne prosjekter. Vi vet at det funker. Når det er dyktige kontaktpersoner i NAV som har arbeidslivskompetanse og som klarer å tenke som arbeidsgivere, og forstå og ikke stigmatisere heller en arbeidsgiver som kanskje er litt for Ludvig og litt for engstelig, men som får den der hjelpen til å åpne den døra. Så jeg synes ikke du skal gi opp da, for jeg mener at det er, vi har en over 50% av de bedriftene vi spurte, og vi spurte veldig, veldig mange, sa at de hadde hatt folk inn på arbeidspraksis, og nesten 65% hadde tilsatt dem etterpå. Så det er noen muligheter her som vi er nødt til å løfte fram også, og ikke gjøre bildet så svart. Sette. Ja, jeg håper å si alltid litt sånn fortvilt i sånne debatter, fordi vi ender så fort opp i sånne her politikere som skal sitte og fortelle at den og den stemte sånn og sånn. Altså, finnes det en quick fix? Nei, det har vi jo egentlig alle sagt. Det gjør det ikke. Hadde vi hatt det, så hadde vi gjort det. Det finnes mange tiltak som vi har satt i gang der ute. Det å knytte folk med næringslivserfaring inn i NAV for å koble arbeidsliv og NAV tettere sammen, det har skjedd nå de siste årene. Det skjer mange steder rundt i landet, ikke bare ett sted. Det er ett grep for å prøve å åpne denne døra. Vi har utvidet lønnstilskuddet fordi vi ønsker å bruke det ordinære arbeidslivet i større grad som arena. Det har skjedd på denne regjeringens vakt. Det er fordi vi er overbevist om at det er den måten vi kan åpne døra for flere enn før. Når vi sier at vi vil ha en spesialordning med midlertidig stillingsmulighet ett år, med begrensninger på hvor mange kan ta, hvor lenge det kan vare, alt det der. Alle de grensene som gjør at næringslivet, de klager jo på at vi har lagt så mange begrensninger på det, at det blir vanskelig å bruke det, så er det jo fordi vi er ikke ute etter å rive ned tryggheten i arbeidslivet. Alle vil jo gjerne ha en fast stilling, det er jo drømmen alle ville hatt nesten det. Men alternativet, hvis det er å stå uten en stilling, så er det da uendelig mye bedre å få en fot inn og i hvert fall komme i gang og prøve seg. For det er veien til å komme til en fast stilling, og bare stå på utsida. Det gir ikke seg selv en fast stilling. Og når det gjelder det første spørsmålet også som ble stilt, så har vi altså gjort nettopp det. Vi har utvidet lønnstilskuddsmuligheten, vi har utvidet til varigheten. Nå setter vi denne våren 2017 i gang trainee-program i kommunaldepartementets regi, der vi oppfordrer alle statlige etater, og i særdeleshet dem som aldri har tatt inn folk med nedsatt funksjonsevne. Nå kjører vi løs på dem, fordi dem skal tvinges inn i arbeidet med å ta inn trainee-stillinger. Altså, det gjøres veldig mange grep. Jeg tror ikke Arbeiderpartiet er imot det. Jeg tror ikke SV er imot det. Jeg tror vi alle har lyst til å få det til, og da håper vi kan unngå en sånn litt barnslig debatt om hvilket parti som brenner mest for det. Jeg tror vi har engasjementet. Beiste, kort. Det å løfte frem hvem som har stemt på hva, og at det finnes et skille mellom høyresidens løsninger og venstresidens løsninger i politikken, det er ingen barnslig debatt. Det har realiteter. Fordi det som får flertall i Stortinget, det blir gjennomført. Det som ikke får flertall, det blir ikke gjennomført. Og så er det jo sånn at selv om ikke det er noen quick fix, så er det jo sånn at hvis man har en systematisk satsing på universell utforming og en systematisk satsing på en jobbstrategi som skal få unge mennesker med funksjonsnedsettelse inn i arbeidslivet, ja, så lykkes man jo i større grad enn om man ikke har det. Og det er også et skille i hvilken retning vi vil at NAV skal gå. Skal man ha større NAV-kontor, mindre tilgjengelig NAV-kontor, mer markedsretting i NAV, eller skal man ha et nært NAV med tid til den enkelte? Og vi har valgt det siste fra SV sin side. Jeg har selv hatt gleden av å jobbe i NAV, og også med mennesker som Nora, i forhold til det å ha en del psykiske utfordringer og trenger å prøve seg i jobb. Og der har noen ledet til utdanningsløp for folk som ikke har hatt utdanning, mens andre har ledet til arbeid. Men det som er viktig da, det er tett individuell oppfølging, at du har tid til den enkelte, at du kan lage
et jobbpraksis som leder til gradvis mestring i stedet for at du har firkanter som folk ikke passer inn i. Og da vi nødt til å ha ressursene på lokalkontorene og det tette samarbeidet mellom brukere og de ansatte i NAV. Så vil noen andre si at større miljøer gir mer kompetanse, men Skjeggerud til slutt. Ja, bare lyst til å si det at vi har diskutert masse gode tiltak. Men når alt kommer til alt, så tror jeg fortsatt hovedutfordringen fremover vil ligge på den enkelte person med nedsatt, eller en lavere eller en funksjonsnedsettelse da. Og da handler det om å fortsatt tørre å bevege seg ut i det arbeidsmarkedet, tørre å på en måte henvende seg til arbeidsgivere, tørre å tilby det som skiller en da ifra andre. For det ikke noe tvil om at man har noen erfaringer, noen kompetanse som ikke alle de andre har, og tørre å selge den. Og så bare et par ting til. Bruk NAV. Det å kunne selv gå til en arbeidsgiver, prøve å selge seg inn som en god ressurs for den virksomheten, utfordre arbeidsgiver til å prøve det, og hvis man da har med ulike ordninger fra NAV som kan hjelpe en til det, så tror jeg det bra. Altså at man selv tar den jobben inn mot arbeidsgiver, ikke overlater det til andre. Og til slutt, så må vi som parter erkjenne at vi ikke har lyktes med delmål 2 i avtalen, og at vi antageligvis, eller vi må øke fokus på å lykkes med det, for at fokus, det virker over tid. Men det brede spektret av utfordringer ser ut som blant annet dette jobbsøkekurset til unge funksjonshemmede. Det klart å gjøre noe med, da. Det åpnet øynene både for de som søker jobb og kanskje også for de som ansetter. Så sånn sett så er vel det kanskje et tiltak som bør støttes. Tusen takk til alle dere fem for at dere tilbrakte morgenen her sammen med oss på Kulturhuset. Og siden det jeg som har ordet, så skal jeg takke litt for meg selv også. Takk for at jeg fikk lov til å være her. Og så vil jeg gi ordet til en vi har hørt fra allerede, nemlig Torunn Brandvold, styremedlem i Unge Funksjonshemmede, helt til slutt. Ja, tusen takk for at det kom så mange her på morgenskvisten. Så vil jeg gi en stor takk til paneldeltakerne våre. Skal dere få med dere en blomst på vei hjem? Tusen takk for innkomsten. Gi en applaus til paneldeltakerne våre. Jeg kan dere få gå ned. Så lurer på om det noen fra Ekstrastiftelsen og Bufdir her. Vær så god. Det Jan Melby fra Ekstrastiftelsen, der vi har vært med å støtte vel alle disse prosjektene og filmen. Så, ja. Tusen takk for støtta. Og så er det jo de eminente som var med samtalen vår og en del av filmen, Hanne Øverli og Tine Vesterås og Maria Therese Kittelsen, hvis du vil komme opp. Takk for veldig bra innsats. Tusen takk. Og siste dame her. Vær så god. Takk.